Nå kan du se den kristne serien Vindication. I denne spenningsserien følger vi etterforskeren Travis mens han løser en rekke krimgåter gjennom de ulike episodene. I mer enn 15 år har Travis kjempet for rettferdigheten i byen East Bank i Texas. Han gift med en svært hengiven og kristen kvinne. Prayer isn't always about fixing your problems. Men de har dessverre ingen kontakt med den narkomane datteren deres, Katie. En dag bestemmer Katie seg for å komme hjem, noe som ikke går helt smertefritt for seg. Serien tar opp flere alvorspregede temaer, også vanskelige temaer som ekteskapsbrudd, narkotikamisbruk og seksuell trakassering blir diskutert, uten å skjule noe. Likevel blir disse temaene tatt opp med en inspirerende og kristen moral.